Jeg heter Helena Erakleus Hallgren. Jeg er e-pedagog i Nettskolen Rogaland og spansklærer på Hetland videregående. Sí, tenemos el marker, pero la tarjeta no está aquí. Når jeg tar med spill i undervisningen, så gjør jeg det for at elevene skal få bruke språket, men også få møte med kulturen. Særlig i fremmedspråk, som spansk, så kan man ikke bare gå rett ut forbi døra og oppleve kulturen. Og da kan det være gøy å ta med en Nintendo Switch inn i klasserommet og høre både musikk og prøve seg på noen dansetrinn. Et annet spill som jeg også liker å bruke er Keep Talking and Nobody Explodes, hvor elevene faktisk må bruke den spansken de har lært for å unngå at en bombe eksploderer i VR-brillene. Hay una P al revés y una P al revés. Hay una C con un punto en el medio y una estrella. Y una estrella. I spill, sånn som Keep Talking and Nobody Explodes, så ser elevene betydningen av presis kommunikasjon, både i engelsk og i spansk. I spansk blir det kanskje desto viktigere å ha øvd på ordforrådet for å kunne kommunisere. Man lærer nye ord mens man bruker spillet, men man trenger også å kunne noen ord fra før for å kunne gjennomføre en god runde. Ja, altså jeg synes jo vi lærer på en måte å bruke spansk i en mer realistisk måte. For altså, det er jo under press, og du skal jo på en måte få det fort. Så da på en måte får du jo deg til å ikke tenke på hva du sier. Det er bare sånn, ja, nå skal jeg snakke spansk, nå må jeg liksom få ordene ut, rett og slett. Enn at det er vanlig sånn intervjumåte når vi snakker i timen. Så det gjør det litt mer realistisk enn det ellers hadde gjort det. Det er flere og flere skoler som har gått i innkjøp av VR-briller, og jeg har hørt om kollegaer på mange skoler som spiller Keep Talking and Nobody Explodes, både med og uten VR-briller. Men det må gjerne bli flere som tar det i bruk. Språkundervisning kan jo bli teoretisk tung og med mye fokus på grammatikk, men det å lære et språk er jo også å lære om kultur. For språk i seg selv har liten verdi hvis man ikke har det i en kulturell kontekst. Så det å oppleve musikk og oppleve dans og se på trender fra andre land, det tenker jeg er en viktig del av språkundervisningen, det også. Og på Just Dance så kan man faktisk se tekstene til sangene nederst til venstre, så det er jo en fare for at man kan plukke opp et og annet ord mens man danser også, hvis man bare hører sangene mange nok ganger. Just Dance den kommer jo med en ny utgave hvert år, så da har man jo muligheten til å prøve ut ulike sanger, men det er jo ikke sånn at alle utgavene er best til språkundervisningen. I spansken så er jeg veldig glad i Just Dance 2019. Den har mange reggaeton-sanger, sånn at man kan variere hvilke sanger man danser til. Jeg bruker Just Dance for å ha et avbrekk. Gjerne hvis jeg har stasjonsundervisning, så er en av stasjonene å danse en dans på Just Dance før man går videre. Noen ganger i forbindelse med at vi har om musikk og har om dans, og andre ganger for å skape litt fysisk aktivitet og et avbrekk i en ellers teoritung time. Jeg har til gode å møte en elev som ikke synes det er gøy når det kommer spill inn i undervisningen, men jeg ser også at det er en fin måte for meg som lærer å få litt variasjon. Det å kunne se elevene mine på en annen måte, der gjerne det er andre enn de som presterer best når de leser og skriver, som får muligheten til å skinne. Jeg synes det er kjekt med spill i undervisningen fordi at det blir på en måte et litt avbrekk fra bare tung teori. Fordi at ja, du lærer ikke nødvendigvis like mye du hadde gjort som i en presentasjon, men det gir på en måte en slags pause hvor liksom, ja, du lærer litt, men du har det litt kjekt også, og da blir det lettere å på en måte starte opp med vanlig undervisning etterpå. Så det er gøy med på en måte en blanding av begge to, fordi at for mye spill hadde jo blitt for mye spill på en måte, men så blir det også veldig tungt hvis det bare er teori hele veien. Jeg synes det gjør det veldig spennende, for det gjør det litt sånn annerledes i timen enn det vi pleier å gjøre, bare sitte og skrive liksom, og at vi får litt annet
på en måte versjon av det vi hadde egentlig gjort til vanlig, og gjøre det på en kjekkere måte. Altså for eksempel, nå så gjør vi jo sånn Just Dance med spanske sanger, så vi får jo lære imens vi har det gøy. Det finnes mange spill som er utviklet for undervisning. Men personlig så synes jeg at de kommersielle spillene, spill som er først og fremst kanskje utviklet for underholdning, har en større verdi. Både fordi at underholdningsverdien er større, men de er kanskje lagt i mer penger, de er mer profesjonelt utviklet, og så er det en fin ting at elevene kanskje får en gjenkjennelseseffekt. Altså det er spill de kanskje har vært borti før, men aldri har tenkt på å bruke de for å lære noe, og at jeg kan gi dem et nytt syn på disse spillene.